du ha møteplasser der du kan treffe folk som har samme holdninger og samme synspunkter som deg. Og sånn sett Skeive dager et tilbud for de som ønsker å være til stede og ha et fellesskap. Og så tror jeg det viktig at vi markerer for storsamfunnet. Det viser at homofil og lesbiske er et naturlig del av bybildet. Er med på å skape forståelse for at vi er forskjellige, vi mennesker. Og det tror jeg arrangementer som dette her kan bidra til. Og så er det jo sosialt og hyggelig. Fin musikk har vi akkurat nå hørt. Du styremedlem i homonettverket til Arbeiderpartiet. Kan du fortelle litt om hva dere jobber med nå? Vi har jo allerede oppnådd en veldig viktig milepæl. Homonettverket og Arbeiderpartiet drev jo gjennom kjønnsnøytral ekteskapslov. Det er vi veldig glad for at vi fikk gjennom, og Arbeiderpartiet var veldig viktig i det. Nå går vi videre. Vi er opptatt av HIV-forebygging. Vi mener at det er veldig bekymringsfullt at det er stadig flere menn som har sex med menn som blir smittet av HIV. Vi er opptatt av eldre. Vi ser at en del eldre homofile går inn i skap igjen når de blir pleietrengende, og det synes vi er veldig bekymringsfullt, så da er det viktig å ha åpenhet om dette slik at det er mulig å leve som homofil og lesbisk hele livet. Ja, det er vel sånn at vi har mye lovverk på plass i Norge, at det ikke er mye formell diskriminering, men det er nok en del holdninger og myter som vi fortsatt må jobbe med, som er ute blant folk, og skape forståelse for at vi alle er like som mennesker. Det tror jeg er noe av det som er viktig, og som det står igjen mye på i Norge på mange områder, også for de homofile og lesbiske.